2019 når jeg selv var og så Norge vinne VM i Danmark i desember. Ny kamp på streamingen vår nå. Vi ser at det litt større aktører nå. Vi kommet i klasse gutter 16, og vi skal ha et nabooppgjør mellom Bull og Alta IF. Bull i blått og Alta i sine gule drakter. Alta IF skårer kampens første mål. Lillemoen som sørger for den avslutningen. Årskullmessig så registrerer jeg at dette er 15-årslaget til Bull mot 16-årslaget til Alta IF. Eller det en liten mix i hvert fall på det. Men en del av disse spillere spiller også i Bring-serien. Bring-serien som både Alta og Bull sine guttelag har kvalifisert seg. Veldig god matching. Bull som forsøker seg med en avslutning. Alta IF kommer etterpå et rush. Helt opp til Fredrik Konst. Får en god passning fra Meisenhølder. Og Alta går i føringa 2-0. Frikast for Alta. Ser for lange plassskiftet. Fotfeil på Alta IF, og Bull kan overta ball. Bygger rolig opp. Ser vi at Alexander Meisenhølder han prøver å ligge langt foran og bryter det oppbyggende spillet til Bull. Ligger på midtbekken, ute og forstyrrer. Men Bull får et skudd, går via Alta IF-spilleren og et hjørnekast for Bull. Avslutning fra Bull. Går via blokka i Alta IF og nytt hjørnekast for Bull. Bull prøver å bygge opp litt. Fart på ballen nå. Midtback. Kryss ut til Andreas som skyter. Keeper redde. Nils-Erik Toft, det er sønnen hans. Toft som står i Alta IF sitt mål. Bull bygger opp. Spill mellom backene, midtback ut til høyreback. Alta virker til å være bra i forsvar, og passivt tegnet kom, og Bull måtte ta en avslutning som gikk svært langt over. Ut fra Altas keeper, Erlend Toft, opp til Meisenhølder, over til Parken, tilbake til Meisenhølder. Rolig oppbygging nå for Alta IF. Har ikke sett noe tegn på noe trekk. Nå kommer Kons på en kantovergang. Stian Parken over til Meisenhølder. Bull står godt imot. Og Alta må starte på nytt. Bra oppmerksomhet i Bull-forsvaret. Sørger for at Alta IF ikke kommer på noe avslutning. Kommer signalet. To høyre ser det ut som.
Men det är uansett Ole Christian Lillemoen som går på en avslutning och Bulls keeper är med på det. Ställningen framdeles 2-0 till Alta. Bull med en avslutning. Reducerar. Ställningen 2-1. Bull är ute och stressar allt det spelar. Han kommer inte till en avslutning. Här är Lillemoen igen. Kommer sig igenom på lockt boll ned i hjørnet. Ökar Altas ledelse till 3-1. Bull kör rast kontra. Kantavslutning. Går via stolpe och ut. Spilt i cirka 6 minuter av kampen. 3-1 för Alta IF över Nabo klubben Bull. Många bevegelser i Alta IF. Det är inspel till Fredrik Konst som har tagit en övergång från vänsterback. Men Bull försvarar låser han upp och får ingen annan än ett frikast. Alta må börja på nytt. Mittback Meisenhøller spiller med høyreback Parken. Får vi avslutning fra Stian Parken, venstrehent spiller. Øker Altas ledelse til 4-1. Bull i angrep. Helt ute til venstre kant. Tilbake inn mot midten over på høyre sida ser vi at Alexander Meisenhøller prøver å bryte ballbanen langt ute. Tvinger Bull til å ha spill langt ute på banen. Her kommer Bull ut på venstre sida. Bolten inn mot midten. Ja, skudd i stolpen igjen for Bull. Litt uheldig nå på avslutningen. To stolpeskudd på rad. Så det kommer alt å gjøre på et rush. Og litt klubb og bob, men det ender med et gult kort til Bulls spiller nummer 7. Frikast for alt å gjøre. Stillingen 4-1. Spilt cirka 8 minutter av kampen. Det gjenstår enda 10 minutter. Kommer en kantovergang fra høyre fra Alta IF. Har nå to inne på strek. Her kommer Martin. Nei, unnskyld, her kommer Alexander Meisenhøller igjennom. Avslutte. Stillingen er 5-1. Alexander Meisenhøller som øker Altas ledelse til 5-1 over Bull. IF med ball igjen. Lillemoen går rett i angrep og tar et skudd uten bearbeiding. Uplassert og over denne gangen fra Ole Christian Lillemoen. Gjer det Bull mulighet for en reduksjon. Bull skutter 15 år som er i aksjon mot et mixet årslag fra Alta IF, men som har en del 16-års spillere. Kommer kommer Alta. Det er Meisenhøller som prøver seg med et skudd. Den går i stolpen. Gir Bull anledning til å komme opp. Holten som går opp på et annonsert skudd. Erlend Toft redder den.
Velger alt å roe det litt ned. Skal vi se om vi får noen innøvde trekk. Bulle godt fremme og støte. Stian Parken kommer igjennom. Putter den høyt I mål. Stillingen 6-1 til Alta. Alta må slippe inn et mål. Holten som kommer igjennom. Skårer Bull sitt andre mål. Reduserer til 2-6. 7 minutter gjenstår. Alta med ball. Ser at Bull også prøver å med en fremskutt midtback I posisjon. Kan vi se om Alta får et mottrekk på det. Frikast for Alta. Her kommer Ole Kristian. Klarer ikke å presse ballen ned. Den går godt over mål. Altøyev spiller nummer 6 fra høyre kant, øker Altas ledelse til 7-2. Bull I angrep, her kommer en kantovergang fra venstre. Men frikast for Bull. Tvinges til en vanskelig avslutning. Enkel for Erlend Toft I Altas mål og redder den. I stedet for kommer Alta. Lillemoen blir forstyrret såpass I den passningen at dommeren mener at det bør være et frispark. Altas ball. Spiller litt mellom bekka. Skal vi få en kantovergang fra venstre. Spiller på to streker. Parken inn på en avslutning. Denne gangen går den utenfor. Fire minutter og 40 sekunder gjenstår av kampen. Bull 2 skåringer, Altøyev 7 skåringer. Bull I angrep, ute på høyre kant. Prøver et skudd, rett I blokka på en Altøyev-spiller. Altøyev kan sette fart etter. Kommer gjennom midten, inn til strek. Men Bull-forsvaret får forstyrret han såpass at den kan keeper plukke. Bull I angrep. Helt ut til venstre kant. Spiller tilbake igjen. Midtback. Da Alta ute og bryter ballbanen. Frikast. Det fart på ballen nå hos Bull, helt ut på høyre kanten. Vrir spillet tilbake. Innspill til strek. Og den satt nydelig innspill. Og Bull reduserer til 3-7. Ser at Bull også prøver seg på å ha en fremskutt, bryter ballbane,
tvinge dem til å spille back to back. Alta kommer fri på venstre kant og en godt plassert avslutning helt opp I krysset gjør at Alta øker sin ledelse til 8-3. 2 minutter og 50 sekunder igjen av kampen. Bull I angrep. Skrittfeil I den satsen. Litt for korte tramp. Gjør at Alta kan bygge rolig opp. Veldig store rom inn I midten, men fremdeles litt for lite fart på ball fra Alta IF sin side. Vi ser om det skjer nå. Kommer de inn, innspilt I strek, mislykkes. Kontring fra Bull, helt over på venstre. Trykker den, Harley over. 2 kjappe avslutninger fra Bull sin venstre kant. Reduserer til 4-8. Igjen så har Bull muligheten. Holten som kommer igjennom. Avslutter. 5-8. Vi har aggressiviteten I Bull sitt forsvar. Har gitt dem en del kontringsmuligheter som de har utnyttet veldig bra I det siste. Tidsmessig så vel antagelig løpet kjørt uansett. Cirka 1-20 igjen. Bull ligger under med 3 mål. Ute og forstyrrer. Her kommer Alta. Det konst på en avslutning. Den drar med seg keeper og forsvar over og legger ballen tilbake I motsatt hjørne. Alta IF 9, Bull 5. Vi inne I kampens siste spilleminutt. Bull med en rask avslutning. Godt skudd, går via golvet. Toft klarer ikke å ta den, og 6-9. Her har Alta IFs Stian Parken har tatt turen på kryss, og avslutter med godt plassert ball som Bullsen keeper ikke har mulighet til å stoppe. Bull I angrep, under 10 sekunder igjen av kampen, ut på høyre. Skal vi få en siste avslutning. Skuddet kommer, men den tar Erlend Toft. Alta vinner 10-10.